Christmas without you. Det är snart jul och det är julasängar överallt. Jag har julasängar på hjärnan kvar dag. Julasängarna går i ett in i detta huvud här. Och nu har jag bott bak det öga. Och idag ska jag sjunga massa julasängar för dere. Men jag hör ingenting själv. Cornelia Thorsen la nettopp ut en helt lik video. Det är där jag har fått inspiration. Jag måste ha dessa här i tillägg. Så må jeg ha disse her oppå igjen, men denne her har bare en sånn welcome to the 90s-typ. Da må jeg ikke holde den, så da bare fyk meg i gang. Og så disse her oppå. Oi nei, oi nei. Sånn, hvor skal den være? Sånn skjerf. Ja. Ok, denne begynner mørkt. Den begynner aldri. Jeg vil hjem til jul, jeg vil hjem før klokka kimer og ti. Nå biter frosten i mitt skinn og mørker himmelen. Snøen laver ned så hvit og stjerner blister klar. Nå gleder alle seg. Juleli er julen her for deg og meg. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Rudolf er rød på nesen. Og når det er vind og sno, sno. Gjør meg handa, din venn. Det blir mørkt og med treng. Ei hand. En drøm om jul, om kjærlighet, pakke her fra deg. Hvor du hen nå? Med meg. Med meg. Nei. Oi. I jula skjer det mye rart. Det har bygget av våra far. Vem er på fære? Vem kan det være? Ho, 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 ho. Nissen så klart. Steppa ned i behånd, jeg. Nå tennes tusen julelys. Alt står klart, nå er det tid for å bake. Det er masse djupe kake. Ut og ake. Jeg gleder meg til jul. Åh, gleder meg til jul. Juletida, alle er så glade. Spiser mat og åpner masse gave. Det er jul, alle sammen er så glade. Det går ikke skjul. Nå er det jul. Ahu. Have a little deep rest for your less. Jeg kan ikke testen. Peace with a broken heart tucked. Let me go home this year. Åh, den er fine. So the time that took me through the spring. I come. Åh, ikke den fine. Ja, stuck with you and one for me. I promise I'll be home. I want you to know that I'm never leaving. Don't cry no tears now, it's Christmas, baby. Det finaste så er når snøen laver ned. Det var litt opera her. Skjønn! Redd er for sent og tar og pynt for en natt når snøen laver ned. Veien mellom meg, jeg vet at du orker å gå. Heng til meg. Hvor hører du til? Nei, vanskelig. Yeah, yeah, yeah. Åh, når julen kommer. Åh, når julen kommer. Åh, du kan låne fra meg. Days to begin. Hæ? Will you speak?
together in harmony. Den kunne jeg. Blue Christmas without you. Jeg er helt svett, jeg. Nå har jeg hoppet og danset her i god stund. Husk at midt oppi alt dette her jula-greiene, så håper jeg dere har en fin jul. Uansett om du har familie, eller om du ikke har familie, om du har skilte foreldre, eller om du er alene. Håper dere har en fin jul. Vær snill med hverandre. Gi andre ting enn bare presanger. Gi komplimenter. Snakk med noen. Si hei. Husk at det er ikke alle som trenger verdens dyreste presang for å bli glad. Håper dere nyter denne tredje søndagen i advent. Det er faktisk gått så fort allerede. Helt sjukt. Håper dere koser dere i dag, og så håper vi snakkes i neste video. Love you all. Let's go!